Skål för helvete! Det här blir ju så... Krise, vad säger du? Vad må det vinduet var där? Det blev lite bättre, eller hur? Så där eller hur? Skål! Alltså, hver gang jeg skal filme med det her kameraet, så går et eller annet gærent, og så... Nå er alt gærent, egentlig. Trynet mitt, håret mitt, livet mitt, kjæleslivet mitt. Det snakker vi ikke om. Jeg har lenge ønsket å gjøre en video hvor jeg googler meg selv, fordi det har vært en stor trend før. Jeg skal til frisse i morgen, og jeg så sykt tagget. I hvert fall, jeg har lenge tenkt på å lage en video hvor jeg googler meg selv, fordi at jeg tenkte at, shit, det er jo egentlig kjempemorsomt. Og, sorry, det regner. Jeg har alltid noen å si sorry for. Kan ikke ting bare gå fint? Jeg sitter i hvert fall her. Nei, sein. Usminka, klar. Altså, nu fucking kjør vi. Vi skal google meg. Mwah. Only me, I'm the only girl in the world. Shut the fuck up, bitch. Så vi da starter å se hva som kommer opp når jeg skriver inn navnet mitt. Oi, her får dere inn alt jeg har googlet, greit. Amalie Olsen. Og da kommer det inn Amalie Olsen artist. Jeg vet at det er en Amalie Olsen som opptrer på forskjellige konserter, og folk sender meg helt til melding om det er jeg som skal opptre på de konsertene, men det er visst en voksen dame som heter Amalie Olsen som er artist. Så har vi Amalie Olsen merch. Det er veldig hyggelig. Det er sinnssykt hyggelig. Altså, forresten, kjøp merchen min. Hvorfor har jeg den ikke på meg? To sek. Det er så rart at jeg aldri egentlig har på meg mitt eget merch i videoer. Men jeg tror jeg egentlig bare glemt litt at jeg har det. Men hvis dere vil kjøpe merch, gå inn på nettsiden i infoboksen, eller bare gå inn på splayshop.no og skråtrekk Amalie Olsen. I hvert fall, Amalie Olsen sanger. Det er vel kanskje litt mye søkt opp på hun artisten nå. Jeg vet ikke hvem den artisten er, men jeg har fått det med meg i hvert fall at det er en artist som heter Amalie Olsen. Amalie Olsen alder. Hvis dere lurer på hvor gammel jeg er, så er jeg 20 år. Jeg har bursdag 7. januar 1999. Så jeg er 99'er. Amalie Olsen Instagram. Amalie Olsen og Randulle. Det søket der var på topp under hele den perioden med Randulle og meg. Eller liksom hele den der spekulasjonsperioden med Randulle og meg. Så det er gøy. Amalie Olsen Tattoo. Amalie Olsen YouTube. Amalie Olsen Introsang. Det er veldig mange som spør hva introsangen min heter. Og jeg tror den heter Missing You. Eller et eller annet. Vent da. Missing Someone. Den heter Missing Someone. Det er det. Da søker vi egentlig opp Amalie Olsen. Og så ser vi hva vi får. Så. Så det første som kommer opp er da YouTube-kanalen min. Så hvis ikke du følger den YouTube-kanalen her, hva gjør du da? Du ser på denne videoen utenfor meg. Amalie Olsen på Instagram, Instagramen min. Ja, dere har jo uansett sett det her, tipper jeg. Og så er det videoer da som kommer opp enten som nevner meg, eller som jeg har laget så her. Og den videoen til Voldelig Ole, det er vel for det meste egentlig bare mine egne videoer. Og så har vi her da Amalie Olsen bio, facts, family, famous birthdays. Så har jeg så vært... Så her, ja. Rukan! Så det som står er at jeg har bursdag 7. januar 1999, som er sant. Birthplace, Rukan i Norge. Det er faen ikke sant. Jeg bor i Re. Altså, jeg tenker sånn, hvis man skal lage en sånn side av hvor folk har bursdag, hvordan greier du å ta så sinnssykt feil med hvor man er fra? Altså, det er ett klikk. 20 år, riktig. Jeg er steinboken. Om meg. YouTube-vlogger who is known for her anonymous channel's content. She has gained popularity there for her comic videos. Før så sto det at jeg var en beauty-kanal hvor jeg viste sminkeprodukter og bla bla bla. Det var derfor jeg var så... Jævlig sånn, det her må vekk. Og de har valgt et nydelig bilde. Family life. She was born and raised in Norway alongside her brother Hans. Ja vel, Hans. Hyggelig å møte deg. Og så står det at den eneste collaben jeg har gjort, liksom, det er med Kristine Brønnes. Jeg synes jo det er kult å være på den siden, men de kan jo faen meg spørre meg først hva som er riktig, hva som er galt. For det er veldig mye her som er galt. Ok, her har vi et par bilder. Å, fyt. Altså, det her er jo et nydelig bilde da. Det her er fra Splay Shop. Veldig fint. De bildene elsker jeg. Og så er det vel en del bilder jeg selv har lagt ut fra den her, for eksempel, som jeg er sinnssykt stolt over. Ikke greit kampanjen. You're always been my heart. That's the proudest moment of my life. Meg og Klæbo. Skjønner fortsatt ikke hvorfor du ikke har spurt om vi skal bli kjærester enda. Men kjæresten din er dødsdigg, så det er greit. Men ellers, litt skuffet. What the fuck is this? Dette er fra 2000 og never da. Og hva da? Se på det bildet her liksom.
Velkommen inn! Så henger kjeledressen mamma på utsida som stinker dritt, vet du, altså. Går ikke an å fikse litt før avisa kommer? Hei, vet du. Stjernefamilien. Å, herregud, jeg ser ut. Amalie Olsen. Tag. Å ja, det er en egen tag. Amalie Olsen jeg ser på i avisa. Det er snilt. Hei, vet du, her har vi Hans Ivar, som jeg da må gi en stor shoutout til, for fy faen og god du er uten min. Hans Ivar er jo kjempeflink i bilcross, så jeg må bare si det nå, at han er noe av det råeste jeg vet. Han visste ikke at han hadde så bein i nesa. YouTube-Amalie gjorde igjen årets vlogger 2018. Velkommen inn! Å, det bildet der, gud. Trives på landet. Fredelig, fritt, fint å vokse opp på landet, forteller ei stolt rejente. Kom under ridderkappa mi, så skal jeg ta vare på dere alle sammen. Så jeg ble jo også ridder av re, så der står jeg og ordføreren. Koser oss. Det er det mest komiske bildet. Så har vi den re-russen som samlet inn 90 000 kroner til kreftsaken. Altså, vi slår ny rekord. Til helga kan du få en ridder av re på døra. Revisa, you're my best. Har vi det trøtteste bildet jeg har sett av meg selv på år og dag. Nemlig dette bildet. Ja, her ble jeg ridder av re. En video. Å, herre. Nå snakker vi. Ridderne i middelalderen var modige og urette. Årets ridder av re er bloggeren Amalie Olsen Gjersø. Ja, skjønner. De henger jo ikke helt med når du sier blogger. Jeg må bare roastere litt der, men... Stopp opp, ridder av... Der ja, oi! Her blir jeg kåret til ridder, altså jeg blir slått til ridder. Seriøst, bokstav uttalt. Borgermester av res, bølgende åkere og store skoger. Viser på vegne av bygdens kvinner og menn. Stopp opp, ridder av Amalie Olsen Gjersø. Og ta imot folkets hyllest. At vi stiller opp for hverandre, og det at jeg kan hjelpe unge, spesielt i Rea da. Så her er den første saken som ble skrevet om meg i Rea-avisa. Og de bildene her er brutale. Så her har de vel tatt en video fra, som jeg har lagt ut før. Ja, her er en av de typiske sosiale tilbakestående videoene mine. For det første det rommet der, for det andre hva er det jeg har på meg, for det tredje håret mitt er oransjt, familiebildet igjen. Her sitter jeg i slagbenken og redigerer på... Her holder hun opp en poncho som hun nylig har fått sponset. Den skal hun senere vise frem til følgerne på YouTube. Den ponchoen der tror jeg ikke brukte. Ja, vet du hva? Det holder. Det rekker nå. Her er det bilder fra 100 000 festen min. På Junker, faktisk. Så her, vet du, sitter Isabelle og Sandra og... Hva er det av meg, da? Lille fjortisfaen. Vennene mine og... Altså, sjekk hud, det er kongen der. Sjekk den rådningen der. Så jævlig kongen. Og så fyttegrisen. Dette er lenge siden. Playshop. Her er da merch-sida. Hvis ikke dere har vært innom den, så kan vi bare se kjapt. Så her er t-skjortet jeg har på meg nå. Nei, genseren, mener jeg. Altså, jeg elsker de bildene her. Jeg synes de er så kule. Spesielt de her. Kjøp hvis ikke dere har kjøpt dem. Som jeg var på Dagsrevyen. 8. klassinger ved en skole i Bergen møtte to statsråder og en blogger. Og flere av elevene fortalte om sine opplevelser. Altså, blogger! Nei, nei, ikke noe blogger! Første dag på jobb for en statsråd. En videoblogger hjalp regjeringen med å lansere det nye nettstedet mot hatprat. Altså, jeg får veldig mye kommentar på utseende og måten jeg prater på. Måten jeg i det hele tatt står sånn da og prater. Jeg får kommentarer på alt jeg gjør, egentlig. I dag lanserte regjeringen en ny kampanje mot hatefulle ytringer. Statsrådene Solveig Horne og Torbjørn Røe Isaksen møtte 8. klassinger ved Nykronborg skole i Bergen. Men det var en blogger som fikk mest oppmerksomhet. Egentlig så er jeg litt glad for at influencer-ordet har kommet, for da slipper jeg å bli kalt blogger. Jeg liker ikke ordet blogger når jeg ikke gjør det samme selv. Det er to vitt forskjellige ting. Vi er fader ikke langt unna 160 000, ass. Se på det her. Her har vi noe ute. Det er normalt å ha humørsvingning. Den her, det her intervjuet her, er noe av det kleinste jeg har vært med. Her fikk jeg være med på God Morgen Norge, som er en sinnssykt stor ære, men det var bare noe kleint som skjedde. Hun, programlederen, skjønte ikke helt hva jeg mente, så det ble bare sånn, yep. Stjerneskudd under Gullsnutten 2017. Og her er du, Amalie. Velkommen og god morgen. Tusen takk. God morgen. På bare et par år. Ja, det er helt sykt. Jeg blir helt klein, men du kommer et sted. Du føler det selv. Ja, jeg tror det ikke fortsatt. For har man 105 000 følgere,
abonnenter på YouTube, så er man svær i norsk sammenheng. Det er ikke så veldig, nå, veldig mange. Reps og Dennis og et par til som er større. Yes. Hæ? Yes. Men har du noen formening om... Ok, det er det. Det er det jeg vil vise fra dem her. Det er så klemt. Når jeg sitter her bare sånn, yes! Og hun bare, hæ? Og jeg bare, yes. Åh, jeg kan søke på Amalie Olsen Gjersø, så kanskje kommer det opp i litt... Åja, her kommer det opp. Amalie Olsen Gjersø, skatt, skattelister. Det som er gøy, er det at før du sjekker mine skattelister, så må du bare vite det at jeg ser alle som søker meg opp. Og det er så mange jeg kjenner som har søkt meg opp, som ikke har sagt det til meg. Og det er sånn, jep. Da vet jeg det. Instagram gule sideblogg nummer Hvor bor Amalie Olsen Gjersø? Finn en greie, ikke kopier andre YouTuberer. 8 kjappe med Amalie Olsen. Gullsnitten, første gullsnittenprisen min. Der synes jeg synes at håret mitt var så fint den dagen der. Fordi noen fiksa det for meg. Legg TikTok, den går vi faen ikke inn på. Dette er gøy. Dette er russ 2018, ja. Når jeg var russ. Og la meg bare vise dere litt av de bildene som er på thumbnail her. Her har vi da et bilde. Nydelig bilde, igjen. Jep, kjempefint. Nydelig igjen. Det kommer et dritbra bilde her etter hvert, skjønner du. Jeg vet ikke om det er her, men jeg håper det. Ja, her. Dette her. Det bildet her lå på VG, på VG sine nettsider og alt, og jeg bare sånn, yes, da har vi babe på rulling, og babe som russ, og alle vil få en smak av meg i russet, ja. Dere kan jo gjerne bare gå inn og sjekke på det her selv, jeg kommer ikke til å gå gjennom det her nå, alle videoene, men dere kan gå gjennom og se hva vi gjorde i russet, ja, hvis det er interessant. For en perfekt rulling, endelig, så trenger man øl, ørepropper, Altså, for en jævla retard jeg er. Roske Shanes! Masse kondomer, for jeg skal pule veldig mye. Nei, jeg savner russetiden så jævlig mye. Altså, russetid, det var noe av det beste i hele verden. Når jeg ser sånne videoer som det her, så blir jeg sånn, yes, da har jeg blitt voksen. Så dette er en video fra 1. mai-rulliga. Tror den var bra, husker ikke. Det er ikke hvert skjøgger som gjerning. Jo, Frida! Ta på det, akka! Siden av russetiden. Det var egentlig det jeg ville ta opp i denne videoen. Det ble sikkert en sykt lang video, men jeg håper dere likte den. Og hvis dere likte den, så gjerne gi den thumbs up. Hvis dere vil ha flere videoer fra sånn her opplegg hvor jeg reagerer på ting. Og ikke glem å si fra hva dere vil se da. Fordi I'm not a genius every day. It's every day, bro, with the Disney kind of flow. Shut the fuck up, bye!